Jeg jobber i Risa kommune, Risa Utvikling. Risa Utvikling et kommunalt næringsselskap som arbeider med næringsutvikling i kommunen vår. Da. Så der arbeider jeg med mye forskjellig. Det både enkeltpersoner, det bedrifter og det prosesser som vi opptatt med da, å arbeide med. Jeg synes det kjempeartig å arbeide med folk og være sammen med folk som har lyst og som har lyst til å realisere ideen sin. Det en av de artige tingene med jobben. Jeg møter mye folk som ivrig og som brinner for ideen sin og som har lyst til å etablere og lyst til å komme i gang. Og den veien fram til det resultatet, det fryktelig artig og spennende å være med på. Nå vi til Linda og Torger på besøk her i Applehagen deres. De har plantet mye epletre her og har tro på at de skal få til å få næring ut av det. Veldig spennende, artig å se at de tørs å satse på det her. Jordnær lykke, det et det handler mye om familie og om venner. For meg så handler det om nærheten til natur og spesielt sjøen, vil jeg si. Det opplever jeg jorden av lykke med å få tilgang på den og ha en tilhørighet her i bygda.